så kan du vel være enig om at fotballen har gått sånn som så i siste, men det finnes verre situasjoner i et liv enn at Rosenborg gjør det dårlig en sesong. De kommer til å komme tilbake og ta alt garantert. Hva synger vi? Et bilde tål i vers, noen kroner fra mor. Et kart som viser frem hvor du kommer fra på jord. To lysormer og ei erbe korsort. Det er alt det du trenger for å få til oss kort. Tusen takk.